Jeg mener jo at det finnes ikke noe øvre eller nedre grense på kjønn. Fordi det avhenger helt av hvordan vi definerer kjønn. Hvis vi skal definere det rent reproduktivt, så finnes det bare to. Fordi vi har ikke noe tredje kjønnscelle som kan gjøre noe spennstige greier. Mens hvis vi skal gå etter folks opplevelse av sitt kjønn, så finnes det like mange kjønn som det finnes folk. Og så bare lager vi mennesker båser som vi putter folk med fellesmarkør inn i stedet. Og der tenker jeg at nå har vi hatt en binær forståelse av det ganske lenge, og så har ikke-binære bare eksistert. Og det er jo også kvinnekategorien er samlekategori, mannekategorien er samlekategori, og det samme er ikke-binær-kategorien. Og så får vi se hvordan dette vil se ut i fremtiden, om vi åpner opp for å fjerne kjønn, eller betydningen av kjønn i noen annen type form, sosialt eller juridisk eller uttrykksmessig, eller om vi ender opp med en mer solidifisert versjon og forståelse av kjønn. Det er såpass synsk er jeg ikke at jeg klarer å tenke det, men jeg tenker jo ikke at 7 blir riktig, selv om tallet 7 betyr masse eventyr og lignende. Fordi jeg opplever, for eksempel der hvor Espen Ester forstår da en cis-kvinne og en transkvinne som to forskjellige kjønn, så forstår jeg de som samme kjønn, med et forskjellig kroppslig utgangspunkt. Og så er det ikke som at alle cis-kvinner har samme livserfaring, eller samme kropp, eller samme funksjon. Så da spørs det liksom, skal vi da dele opp etter de cis-kvinnene som har livmor og de som ikke har livmor, for eksempel? Er det to forskjellige kjønn? Eller skal det da gå etter en sånn magisk tiltenkt evne til reproduksjon? Så for meg er kjønn veldig mye og veldig lite på likt. Og i fremtiden, så gudene vet hvordan vi ser på kjønn da. For meg er det viktigste at folk får definere sitt kjønn. Og for meg så kan folk definere sitt kjønn på 1000 forskjellige vis. Jeg håndterer det like fint og ikke sånn. Enten man vil være Ola Potit eller Ola Transit. For Transit.